Lørdag kveld ble det avslørt hvem som skjulte seg bak maskene i svenske Maskorama. Det har lenge vært spekulert i om Marcus eller Martinus er spellmannen. Nå har seerne endelig fått svaret på mysteriet. Men altså, hur har det här gått till? Har du legat i lådan där i 9 veckor? Nej, alltså vi växlar ju annan varje låt. Synkte var är annan låt.